forrige video så så vi hvordan vi kunne sette inn tabell, bilder og utklipp. I denne presentasjonen så skal vi se på hvordan vi kan sette inn figurer, smartart, diagrammer og så videre. Det første jeg gjør er å gå bort til det vinduet som hadde dukket opp når vi skulle velge utklipp, og trykker på den X-en slik at jeg lukker det. Under figurer så har jeg en oversikt over de nylig brukte figurene, ulike linjer og piler, rektangler, grunnfigurer, brede piler, formelfigurer og så videre. Hvis jeg nå velger en pil, da kan jeg velge en pil som er litt vinklet. Så drar jeg bare muspekeren ifra der jeg vil pilen skal starte til der jeg vil at den skal slutte. Når jeg har gjort det, så kan jeg klikke på tegneverktøy her oppe, format, og gjøre endringer. For eksempel farger, tykkelse på pilen, når jeg skal være stiplet linjer, og så videre. Nå gjør jeg den pilen her noe tykkere, for å gjøre den tydeligere. Jeg kan ta muspekeren over pila, slik at muspekeren blir til et kors, og flytte den rundt. Ved å ta tak i prikkene på begynnelsen og slutten av pila, så kan jeg endre hvor den skal starte, og hvor den skal slutte. Da går jeg tilbake til Sett inn, og Figurer. Her er flere valg. Jeg kan ta dette smilefjeset. Trykker jeg muspekeren ned, holder den nede mens jeg drar, så endrer jeg figuren og får den inn. På disse figurene som man setter inn, så vil jeg se en grønn prikk i overkant av den. Hvis jeg trykker på den og drar musa, så roterer jeg bildet. På disse figurene så vil dere også se en gul diamant. Hvis jeg tar den, drar den inn og flytter den, så har jeg muligheten til å endre elementer. På smilefjes kan jeg endre hvor blid eller sur den munnen skal være. Mens for den pilen, så kan jeg endre hvor bred den skal være for en vinkel. På figurer er det bare å prøve seg fram. Og jo flere man har prøvd det, jo tryggere blir man på det. Nå går jeg tilbake til hjem, setter inn nytt lysbilde, og tilbake til Sett inn. Nå skal vi se på det som heter Smart Art. Smart Art er ulike figurer som illustrerer poeng på en god måte. Jeg velger for eksempel en krets. Så finner jeg en som jeg synes passer bra til det jeg skal presentere, for eksempel denne. Når jeg trykker på den, så får jeg en forhåndsvisning her borte av hvordan den vil se ut. Og så trykker jeg OK. Dette er ulike figurer som er satt sammen med tekst. Når jeg er klar og har satt den inn, kan jeg gå inn og endre teksten. Her kan en sånn illustrasjon illustrere for eksempel et kretsløp. Når jeg har satt inn en smart figur, så har jeg muligheten til å gå på Smart Art-verktøy og velge utforming, og endre hvordan den skal være utformet. Her drar jeg bare muspekeren over for å se de ulike alternativene. Jeg kan endre fargeoppsett på figuren min. Jeg kan tilbakestille, og da blir den sånn som den var til å begynne med. Nå peker den fra høyre mot venstre. Hvis jeg trykker på den,
så snur pilen og går motsatt vei. Jeg har også format her for å velge ulike formater til det enkelte element I tabellen. Jeg går tilbake til Set In. Bare for å vise, så det mange ulike Smart Art grafikker man kan sette inn. Og her som på de andre, det om å prøve seg fram og se på hvilke muligheter som ligger der. Jeg lager et nytt lysbilde. Går på Set In. Og denne gangen skal vi se på diagrammer. Og på samme måte som jeg kan sette inn tabell, bilde, utklipp og smartart, kan jeg også sette inn diagrammer bare ved å trykke på ikonene inne I lysbildet fra visningen. Eller jeg kan trykke på diagrammer her oppe på sett inn-menyen. Hvis jeg nå trykker på diagrammer, så spør jeg først hvilken type diagram jeg vil ha. Jeg kan velge et sektordiagram. Velger jeg den for eksempel. Trykker OK. Da får jeg opp et lite regneark som indikerer hvilken informasjon jeg ønsker diagrammet skal vise. Og her har han da valgt å legge inn salg, første kvartal, andre kvartal, tredje og fjerde, med ulike data. Her kan jeg endre og si at den skal ikke være 3,2, men for eksempel 5. Og fjerde kvartal skal være 4,6. Når jeg fornøyd med resultatet, så kan jeg bare trykke på X-en, og så sitter jeg her og har diagrammet mitt. Også her så har jeg et diagramverktøy, der jeg kan se på ulike oppsett og diagramstiler. Jeg har også noe diagramoppsett, der jeg kan velge ulike forhåndsvisninger. Legg inn for eksempel med prosent. Her jeg også muligheten for å redigere data. Hvis jeg ser at fjerde kvartal, som 24% her, ikke riktig, så kan jeg trykke på Rediger data. Da får jeg opp regnearket på nytt. Og kan gå inn og endre hvordan det skal være. Jeg sier at den skulle egentlig bare være 2,5. Og da, når jeg har gjort det, så lukker jeg bare regnearket. Og diagrammet justerer seg automatisk. Jeg har også muligheten til å velge oppsett. Her kan man gå inn og se på flere muligheter for diagram. Dette skal vi se mer på når vi kommer til regnearkvideoene senere I semesteret. Jeg går tilbake til hjem og velger et nytt lysbilde. Denne gangen så skal vi se på hvordan vi kan legge inn ulike hyperkoblinger. Så der skriver jeg bare litt tekst her. For å legge inn en hyperkobling, markerer jeg en del av teksten og velger hyperkobling. Her kan jeg da skrive en nettadresse, sånn som www.hioa.no og trykk OK. Da det sånn at da har jeg en link som jeg kan klikke på under presentasjon og gå rett til en nettside. Jeg kan også merke ordet der og gjøre det til en annen type link ved å trykke på hyperkobling. Denne gangen velger jeg plassering I dokumentet. Når jeg har valgt plassering I dokumentet, så har jeg muligheten til
å velge ulike lysbilder, slik at jeg kan velge første lysbilde. Det vil si at når jeg trykker på den linken, så hopper jeg til det første lysbildet. Trykker bare OK. Du kan også velge handlinger. Da markerer jeg ordet og handling. Dette fungerer litt på samme måten som en link, men her kan jeg velge for eksempel følge hyperkobling til forrige lysbilde, første lysbilde, siste lysbilde, og så videre. Jeg kan velge å kjøre et program, eller spille en bestemt lyd. Andre ting man kan sette inn i en presentasjon er tekstbokser. Trykk på tekstboks. Og tegne opp en tekstboks. Nei, det gikk ikke. Vi prøver det på nytt. Det er viktig at du ikke prøver å tegne en tekstboks inn i en annen tekstboks. Det vil ikke virke. Du kan også sette inn topp- og bunntekst. WordArt, som er skrift i en litt mer fancy utgave. Datoklokkeslett, lysbildenummer. Objekter og formler. Det er også mulig å sette inn video og lyd, og det skal vi se på senere.